Hei, Daniel her, og velkommen hit til webinar, og velkommen hit til ukas høydepunkt. Da har jeg lyst til å fortelle litt av litt høydepunkter som har vært, og det er jo godt å dele om det. Så, nå på mandag, tror jeg det var. Ja, det var mandag. Ja, det var mandag. Mandag, så skulle jeg på Visjon Norge. Jeg skulle være med på en sånn avslutning med bønn for alle, bønn for Norge og sånt. Og så skulle jeg dele etter den bønnekampanjen som har vært. Så i hvert fall, så jeg begynner å kjøre, og jeg kjører fra Grimstad, og det skal jo ta sånn estimated tid, litt over 3 timer å kjøre. Det skal ta ikke lengre tid enn det. Cirka 3 timer. Kanskje under år. Så jeg begynner å kjøre, god tid, god margin, skal på lufta klokka sånn 7:30, må vi være der, og jeg skulle være der klokka 6, og GPS-en min stilte inn at jeg var der sånn, jeg skulle komme dit til 6-tida. Ja, litt etter 6. Så jeg kjører, og så bare har jeg heldigvis fått lånt en bil, så det er veldig godt og med gode vinterdekk. Så kjører jeg, og så kommer jeg på veien, og så plutselig så bare er det full blokade liksom. Jeg vet ikke hva som skjer, men det er liksom stans overalt. Og jeg ser jo at det her går jo ikke, så jeg tar litt sånn snarveier, kjører inn gjennom Porsgrunn og sånt, tar snarveier igjen, og så bare gir jeg opp hele greia, og ser, sier fra det her går ikke, og så ser jeg på nyheten at det er jo folk sitter bomfast i trafikk, både i Oslo og på Agder og Østland og sånt. Så jeg bare tenker meg selv, ok, da får jeg ikke gjort noe mer med det. Så jeg bare liksom ga litt opp, og får inn og kjøpt meg litt god mat, og satt der nå i bilen, og hadde noen gode samtaler, og så begynte å løsne etter hvert, og så fikk jeg en melding, husker jeg, det var Trine som skrev til meg, Daniel, kommer du rekke til deg? Så ser jeg på klokka at, oi, ja, hvis jeg kjører som en tornado, så er det kanskje sånn 10:45. Og så bare kjenner jeg, får tro i meg, så jeg bare kjører på. Så jeg kjører, ikke for fort, det gjør jeg ikke, men jeg kjører, og kjører forbi litt biler og sånt, og så kommer jeg dit, og de annonserer på lufta, så sier de, ja, vi håper Daniel kommer, og kanskje han ikke har gode vinterdekk og sånt, og han er stranda. Men i hvert fall så kommer jeg, og så er jeg der sånn klokka 10:45, kommer inn 10:45, løper inn der, andpusten nesten, og får akkurat mikrofon, og får delt siste innslag, før programmet var ferdig, litt før 11. Så da fikk jeg mine 8 minutter på lufta, 8. Så det var helt topp. Så det var liksom et sånn, det var et mirakel egentlig, for det skulle ikke gå langt. Det så ikke bra ut, det så mørkt ut. Men så var det også både et mirakel, og så var det også en velsignelse, så var det også at jeg måtte gripe det. Jeg fikk tro for det. Jeg fikk tro for å prøve å kjøre, for å prøve å få til det, på tross av at været var helt på trynet. Så gikk det bra. Jeg fikk jo melding av Trine, og skrev, må ikke du kjøre det her, Daniel, og kjøre forsiktig. Men jeg kjørte forsiktig, og det gikk bra. Så det var jo veldig godt. Og ellers så er det veldig godt å se vitnesbyrd som skjer, og folk som blir møtt. Og når jeg da var på Visjon Norge, så sov jeg der til dagen etterpå. Jeg delte jo situasjonen, og delte jo selvfølgelig om Israel som skjer der, og så har dere lyst til å høre min uttalelse om det, så det bare går inn på bondforalle.org, bondforalle, bondforalle.org, så har jeg masse uttalelser om det, både skriftlig og muntlig, så kan det være greit, og så viktig å stå opp for Israel den tiden, og støtte Israel, og i den urettferdigheten som han ble utsatt for, som er helt vild. Tenk det lille landet der, og hele verden følger med, så ja. Så vi står på der, vi står med Israel i full solidaritet for Israel, på alle vis. Det er en kamp mot terror, og det skal man bekjempe, og det skal man også vinne. Og det er vår kamp også. Ikke tro at de bare tar Israel, men de terroristerne, de vil ta Europa også. De begynner med Israel, men nei da, vi skal ha seier i Jesu navn. Så det er godt. Takk for alle som jeg ber for det, og Israel er veldig engasjert der. Så i hvert fall så har jeg delt om det, så det kan dere egentlig se på YouTube. Jeg skal legge ut, jeg har litt klipp. Jeg skal vente til neste uke en gang, så skal jeg legge ut en tall. Både på kanskje Facebook og på YouTube, men det ligger noe inne. Så i hvert fall så deler jeg der, og så det var jo sterkt, fikk sagt det jeg skulle si. Så drar jeg på gjestegården, sover der til neste dag. Og overnatt, og så våkner jeg opp der, og tar den telefonen, jeg skulle treffe litt venner og sånt, og skulle treffe Inger blant annet, så det var koselig, og det var en sånn ledelse den turen, for det liksom, det skjedde noe bra gjennom det, vi fant ut noe godt, så vi ville ha en nasjonal, internasjonal impact filmmessig, så det var kult. I hvert fall, så var jeg der, og så var jeg nede i kaféen, så ser jeg en mann som sitter og spiser,
Og han var jo fra misjonsbefalingen, så jeg hadde ikke helt hilst på han ordentlig før, så jeg gjorde det. Hei hei, og satt meg ned der, tok en kaffekopp, så pratet jeg litt. Og jeg har jo en core value, en kjerneverdi ofte, og det er det at når folk møter meg, så ønsker jeg at de skal være mer oppmuntret etter de har møtt meg, enn før de har møtt meg. Så det er også noe. Jeg klarer ikke alltid å leve opp til det, men ofte så prøver jeg. Henne er litt tett i nesa. Håp det går over. I hvert fall, så ser jeg en karen her i hilse på han, og så... Jeg er litt tett i nesa. Ja, får be for meg selv. Yes, navnet. Bare bryt opp det her. Jeg bare ber for at all nesegang og luft skal fungere utmerket. Amen. Sånn. Da har vi bedt for det. Så i hvert fall, så tar jeg kontakt med han, og så sier jeg hei hei, og prat. Og han er fra misjonsbefalingen, vi prater litt. Han skulle på syng med. Og så, før jeg går derfra, så bare spør jeg han, så får jeg et kunnskapsord med at han har vondt i ryggen sin, og noe med nakken. Så spør han, du, har du noe med ryggen din? Og han ba, ja, det har jeg. Jeg har så smerte i ryggen min, og plagde, så hadde vondt også når jeg skulle kjøre oppover hit, og han hadde jo kjørt fra Karmøy, hva det var. Så i hvert fall, så han setter seg ned på stolen, og så måler fotlengden kjapt. Så ser det ut som det ene er litt kortere enn det andre, jeg bare befaller det ut, og så bare ser jeg at det bare dytter på seg litt, og så kjenner han at det strekker seg. Så legger hånda på ryggen, på nede på ryggen, ber, og så kjenner han varme og stråling som går inn i ryggen sin, ned i beina sine, oppover i kroppen, og så erfarer han rett og slett en helbredelse. Så han kjenner at han blir varm i kroppen, og han blir berørt, og han kjenner at smerten forsvinner, og han kjenner at han blir rørt av Gud, og det var veldig sterkt. Det var veldig sterkt å sitte her, ikke sant, og betjene han, og be og legge hendene på denne mannen her. Så i hvert fall, så får jeg noen kunnskapsord til, og så bare kjenner jeg, skal jeg følge Herren, så gi han et ord, gi han profetisk hilsen. Så jeg bare tar et profetisk over han, og betjener litt sånn sett, og gir profetisk ord, og så gjør jeg det da, og det er jo sterkt. Det er alltid sterkt å gi profetisk ord, så jeg taler profetisk, og så, ja, så taler jeg inn i livet hans, og så bare sier, når du kjørte hit på den kjøreturen, så hadde du en samtale med Gud, og Gud har hørt den samtalen, og det er noe med din, har du en datter? Ja, ja. Det er noe med datteren din, du har bedt for datteren din, du har snakket om datteren din til Gud på turen hit, og Gud har hørt det, og så noe mer i delt og opplysninger. Og han bare ble så satt ut, og tårene trillet, og jeg trillet på tårene mine, og så ble det så sterkt, for det stemte. Han hadde bedt for datteren sin, bare han som kunne vite det. Jeg visste jo ikke at han hadde datter en gang. Så det ble veldig sterkt for han, det ble sterkt for meg, og vi ba i lag, og så sa jeg ha det til han. Og så så jeg at han delte det på Visjon Norge på Syng Med, så jeg tok og klippet det ut i vitnesbyrdet og la det ut på Facebook på Daniel Hadd, altså jeg tror jeg skal legge det på YouTube også, så man kan sjekke det ut der også. Så det var jo veldig sterkt. Så oppmuntrende at det skjer, oppmuntrende med helbredelse, og så for min del, sånn høydepunkt, er det at jeg kjenner at jeg er skikkelig ovenpå. Jeg kjenner at jeg er styrka. Jeg kjenner at jeg er styrka i min ånd. Jeg kjenner at jeg har håp, jeg kjenner at jeg har tro, jeg kjenner at jeg har styrke. Og spesielt i den tiden her, hvor det er veldig tøft, både med økt jødehat og antisemittiske holdninger og forferdelige ting i norsk media og rundt omkring, og så attack på Israel som bare det, så bare kjenner at Gud er med og gir styrke. Og så bare kjenner at, vet du hva, det er ikke min krig det der, det er en Guds krig. Det der skal, det er Gud er med, og jeg kan være med og be i kulissene og sånt. Og samtidig så kan jeg gjøre litt for å hindre, men jeg ser i forhold til at folk skal få et godt syn på Israel, så er det sånn at jeg må jo bli frelst for å få det. Det er jo da det kommer. Det samme også med å få forståelse med mann og kvinne og ekteskap. De trenger Jesus, liksom. Det er da ting faller på plass. Så Bibelen er bare så tydelig på at Israels land tilhører jødene, og at det er frelsende fra jødene, og det er bare så kjempeviktig. Altså, bare kjenne mer at etter hvert som, tror nok det blir 2024, så skal jeg få lage en serie, både for unge og for voksne, som forklarer Israel, både som land, både som åndelighet, i forhold til Guds perspektiv også, men også i å forklare med både rettighet og historie og sånt, så folk kan forstå mer, for det er veldig viktig. Og skjønne det. For min del så blir det bare helt vilt, fordi at her er Israel, ikke sant, og skal... De har blitt utsatt for en massakre hvor 1400 har blitt drept på en dag. Det er helt sykt. Grusomme handlinger, det er så vilt at man har ikke ord for det. Jeg har aldri sett makene til så grusomme ting som blir gjort mot Israel. Og så
blir over 200 kidnappet, og så blir det skjøtet raketter hele tiden, og så er det jo terrorister Hamas som regjerer der i Gaza. Og Israel bare igjen, vi har fått nok, det her går ikke lenger, vi må ta Hamas, og så skal de jo ta terrorister. Det er jo terroristerne de tar. Så Israel går jo ikke etter sivile, og de går etter terrorister. Så ser vi da at det er media, som så VG, Dagbladet, de her, de liksom gjør det som mot en kamp mellom Israel og palestinere. Det stemmer jo ikke, det er mellom Israel og de her Hamas-terroristerne. Og de palestinere som er, de er jo underkua av Hamas, de er jo ikke fri. Så når folk sier det her med Free Palestine og det her, det vil jo liksom si, og ødeleggelsen på hele Israel vil jo si, ok, la oss fri Hamas-regjeringen, eller den styret der, den terrororganisasjonen som både er stemplet det, både av EU og USA, og uttalt også av Norge, heldigvis. Skulle bare mangle, så er det jo klart at skal de liksom få frie tøyler til å utøve terror? Nei, det går ikke. Så man skal jo liksom fri de palestinere fra Hamas. Det er jo det som er greier. Og de har jo underjordiske tunneller, ikke sant, hvor de skjuler både våpen og de har så mange tunneller som har brukt milliarder av kroner på. Altså helt vilt, som de skulle ha brukt på sitt eget befolkning som er rettet mot terror mot Israel. Så i hvert fall så verden skriker, og det er jo dramaskrik der ute og sånt, og de sier stopp krigen og sånt, men Israel er jo nødt til å ta det her, de kan ikke la være, og de unngår sivile så godt de kan, de gjør det så godt de kan, så gjør de det, og så bare ser vi at det er håp for at de her gisslene som er tatt, det er jo over 200 gisslene som er tatt som er der, og vi bare taler ut at de skal få lov å komme hjem og bli hentet, og at Hamas ikke skal få utøve terror lenger. Så det er jo veldig viktig, men så er det jo også, det er ikke bare Hamas, det er også Hezbollah i nord, og det er Iran, og det er skikkelig masse greier. Så en av tankene, kan du si, som er utgangspunkt her, er jo det her at det er en krig som må, rett og slett må vinnes, og Israel har ikke råd til å ikke gjøre noe med det, men nødt til å gjøre noe med det. Og sånn som VG og Dagblad og sånt, når de skal rapportere inn, så har de sin kilde av Hamas, som styrer der i Gaza. De er mediekilden. Og det er jo sånn man skal få informasjon fra IS, liksom. Du kan ikke stole på det. Så det er dødstallene i VG og alt det er Dagblad. Du kan ikke stole på det i det hele tatt. Du kan gå inn og se på MIF, der er det mer veldig oppegående informasjon, og Norge i dag, og Verdinytt, og IKI, og Israel Today, og flere sånne gode kilder. Så du må følge med oss om du skjelner nyheter, for vi ser at NRK er veldig mot Israel. VG er det, og Dagblad er helt brutalt, og flere nyhetskilder er det, dessverre. Og så er det her med stopp-okkupasjon og sånn. Hvordan okkupasjon er det snakk om? Alt det er bare løgn, for det er ikke noe okkupasjon. Så man bygger på løgner og så videre. Altså, og det er for min del å se så mange demonstranter gå mot Israel og se det rundt omkring i... For det første så blir jeg lei meg. For det andre så er det veldig sårende. Og for det tredje så er det sånn, hallo, Israel har blitt utsatt for verste massakren ever. 1400 drept en dag, og babyer som er drept, og hodet hogget av, og kvinner som er skåret opp, og menn som er skåret opp, og kvinner som er voldtatt før de fikk hodet kappet av, og barn som blir brent levende. Det er så masse, jeg kunne gått igjen og igjen av å se det, og det finnes nettsider hvor du kan gå inn og se brutaliteten, og bevare hjertet ditt, men det kan godt være greit å se det, bare for å forstå at det kan ikke tolereres. Så det er jo klart at vi må jo ha fred, og vi ønsker jo at de kidnappene skal komme hjem, og samtidig så kan vi ikke ha at palestinerne er underkua av Hamas lenger, fordi at Hamas er livsfarlig. Så de må få et nytt, godt parti, så vil de det beste, og at de kan få det bra der. Så det er bønn våres der. Amen. Så det kjenner jeg også at jeg er engasjert i på mange måter. Så det har jeg pratet om og bedt over og sånt, og fortsatt å be over det. Og så er det så godt med de gode nyheten som kommer inn om at det er gisler som ble funnet på mandag, så det er flere som ble funnet inn i Gaza og tatt inn til Israel av israelske borgere som har blitt kidnappet, og det er jeg veldig glad for. Så det er klart at vi står opp der og holder med Israel, jeg tror det er veldig viktig i den tiden her, og det er liksom en trend å ikke gå imot Israel, men i hvert fall vi som troende, vi må bare holde oss til det, fordi at ikke tør jeg å gå imot Israel på noe vis, eller begynne å herje med gå imot Gud. Det er absolutt, eller begynne å si at terrorisme er ok. Så hvis man lurer på, ok, har Israel rett til forsvar, så må vi stille spørsmål. Det ene er, har Israel rett til å eksistere som land? Ja, hvor er vi der? Ok, neste. Har Israel rett til å forsvare seg? Ja, hvor er vi der? Har Israel rett til å bekjempe terror? Hva tenker vi om det?
Og det er jo sånn at hvert annet land som forsvarer seg, så er det jo ingen som reagerer engang. Men når Israel gjør det, så er det full reaksjon. Men de er nødt til å se så masse løgn, så det er veldig greit å vite det og sjeldne. Det er veldig viktig. Så det er en greie vi er nødt til å ta mer og mer etter hvert også. I det hele av historien. Ellers så har jeg fått en del meldinger fra folk som har blitt så oppmuntret og styrket. Av videoer man har lagt ut, folk som har opplevd Guds kraft og så videre. Så det er veldig godt. Og så bare kjenner jeg at det skal bli en utrolig spennende tid videre. Det skal bli en god dag videre. Det skal bli en velsignet tid. Det skal bli kjekt. Og jeg bare kjenner at man skal få lov til å erfare at Herren gir kraft og styrke. Erfare at Gud gir nåde. Erfare at Jesus passer på. Erfare at Gud, han er god hele tiden. At han er nådig mot oss. At han er en god Gud som alltid ser oss. Og skal gå med oss alltid. Takk, Jesus. Amen. Jesus, han sier i Markus kapittel 8, så sier han her i vers 34, «Den som vil komme etter meg må fornekte seg selv, ta sitt kors opp og følge meg. For den som søker å berge sitt liv skal miste det, men den som mister sitt liv for min skyld og evangeliets skyld skal berge det. For hva gagn er det for et menneske om han vinner hele verden men taper sin sjel? Eller hva kan et menneske gi bytte for sin sjel?» For den som skammes over meg og mine ord i denne troløse og syndige slekt, han skal også menneskesønnen skamme seg over når han kommer i sin fars herlighet med de hellige englene. Veldig sterke ord som Jesus taler ut her til oss, og vi bare må ta til oss. Det å ikke skamme seg over evangeliet. Jeg vil ikke skamme over Jesus. Jeg vil ikke skamme meg over evangeliet. Og det her han her med at... For den som skammer seg over meg og mine ord i denne troløse og syndige slekt, han skal også menneskesønnen skamme seg over når han kommer i sin fars herlighet med de hellige englene. Den er jeg. Nei, vet du hva? Jesus, jeg skammer ikke over evangeliet. Det er en kraft og til frelse for hver den som tror. Så amen til det. Ja, så bra at du er enda fortsatt med her. Det er superfint. Jeg skulle gjerne ha satt på en lovsang nå. Men jeg har en iPad som jeg styrer fra, og ikke en laptop. Så det er litt vanskelig med lyd akkurat nå. Jeg må lære meg det. Jeg tror det er mulig. Jeg prøver å komme i gang med det også. Men vi får liksom ta en liten sånn greie. Og så tar vi opp en liten gave akkurat nå. Så de som har lyst til å gi inn en kollekt, så kan dere gjøre det. Og den kollekten vi tar opp i dag, det går til taleren. Så det er meg, til Daniel. Og da kan man gi en VIPs direkte til 440-969. Så kan man så inn i Daniel direkte. Ja. Så da kan du gi en gave på 440-969. Så det er helt frivillig, husk det. Jeg skriver inn i chatten også. Her. Du kan gi en gave til Daniel på... Ja, skal vi se hvordan man skriver inn i chatten. Skal vi se... Du kan gi en gave på VIPs til 440-969 til Daniel Halldal. Takk for din gave, smilefjes. Sånn. Så da kan man gi inn en liten gave der på 440-969 til Daniel. Ja. Så går dagens... innsamlingskollekt går til taleren. Ja. Amen. Så takk for det. Takk for dere som er med og gir inn der. Det settes veldig pris på. Tusen takk for det. Det betyr veldig mye. Så takk for at du velger å gjøre det. Det er veldig hyggelig. Takk for det. Så mens vi gjør det, så kan vi sette på en sang i hodet vårt. Fordi at akkurat nå så er det sånn at mikrofonen min, eller denne sendingen, er ikke helt på. Men, så du kan egentlig synge, du kan synge navnet Jesus mens du sitter. Navnet Jesus blekner aldri, det kan jo veldig mange av oss. Syng en sang til Gud, så skal jeg sette opp studiolys akkurat nå, og så skal vi ha 20 herlige undervisnings om å leve ut fra hjertet. Så, amen. Så syng til Jesus en sang mens du venter.